Vår nästa talare, hans konst spänner så brett att han har fått både en presentation, ett stycke tid till en performance efterpå och ett stycke av lokalen längst ner i hörnet. Så under pausen ska ni också få lov att uppta. Funker. Jeg heter Christian Blandhoel og høyt. Det et men jeg maler og har du noen annen mikrofon? Sånn, nå hører dere meg. Jeg fikk mikrofonen i første omgang fordi at jeg hadde skjegg, så nå får dere kanskje litt skjeggforstyrrelse. Skal vi se. Jeg skulle fortelle nå at alle kunstnere må på en måte skape sin egen forståelse om hva kunst er. Og min forståelse av hva kunst er en subjektiv illustrasjon av verden. En verdensanskuelse presentert i detalje eller helhetsbildet. Med andre ord, verden filtrert gjennom huet på en kunstner. Min idé, eller mitt kunstnerskap, samfunns- eller nåtidsreflekterende. Og jeg har særlig en interesse for hvordan å komme bort fra superprodukt-ideen. Kunst som regel satt sammen av en rekke superprodukter. Det betyr at det finnes bare ett av det. Ett maleri og slikt. Og dermed så blir det en egen økonomi ut av det. Som gjør til at kunstner blir sin egen pengeenhet eller økonomisk enhet. På den måten så har jeg begynt å utvikle ideer som merchandising som kunst og kunstverk som utgivelse. Og på den måten så begynte jeg å se på uavhengig plateselskap fra 90-tallet som drev med DIY, do-it-yourself, estetikk og teknikk, kan man si. Og slik sett ble en idé født om å lage et kunstverk eller kunstprosjekt som rett og slett var et plateselskap, men som formidlet både billedkunst og musikk. Og det begynte med et arbeid som het Transfer Composition, hvor jeg da her observerte at jeg kom til å ende opp med å lage noe som lignet på Jackson Pollock, fordi jeg hadde tenkt å bruke en gitar til å male et maleri. Og det kan dere se der nede etterpå. Så, ja, det var jævlig gøy, og det ble jævlig sølte, og jeg fant ut at gitarer ikke egentlig ment til å males med. Derfor begynte jeg å bygge om gitarene litt, sånn at det ble en smule lettere, men det ble det jo heller ikke da, men lyden ble i hvert fall mye mer interessant. Så her meg og en kamerat som ja, spiller på noen gitarer som laget for å males med. Og det vakre resultatet kommer nå snart. Ok, 20 sekunder går tydeligvis sakte enn jeg trodde. Og nå kan dere kanskje da se hvorfor jeg skjønte at jeg kommer til å ende opp som Jackson Pollock. Og ja, kjeledressen jeg hadde på meg også endte opp og sett som Jackson Pollock. Men dette her da begynnelsen på et prosjekt som, igjen, dere kan se der nede etterpå, som heter Sonics. Og det var en serie med gitarer som jeg har bygget om, med forskjellige strenger, mikrofoner, ja, litt av hvert egentlig. Alt som kan få en ordentlig gitarmaker til å grine. Men meningen altså at man skulle kunne eksperimentere på disse gitarene, det man inviteres til å bruke dem. Jeg kaller dem skulpturer også, men det jo fordi at jeg litt sånn pretensiøs kunstner. Så slik ser det ut nært opp til, med litt ekstra fjærer og hva enn som kan lage støy. Jeg kan nevne at dette prosjektet her ble et utstillingsprosjekt på UKS-galleriet i 2008, som gikk videre til å bli et utstillingsprosjekt på Bylarm 2009, og i Skåne, i,
samma året och på Roskildefestivalen. Så den har sjanglet litt mellom både musikkscener og kunstscener. Og ideen der var, jeg satte opp lærretter, så folk kunne komme og male hva en F de ville, og de kunne spille inn plater med instrumentene der. Og hvis de var kreative nok og spurte, så kunne de ta med sine egne instrumenter også. Ideen var I hvert fall da å lage en plattform hvor man kan, hvor man får brent en CD eller en utgivelse, I gallerirommet og lagde cover alt mulig og et begrenset opplag. Nå har jeg gått helt av manus. Men I hvert fall, ideen var å lage et konsept som kunne bli et crossover-konsept, hvor man kunne finne en måte å presentere lyd og bilde sammen, på lik linje med det maleriet eller maleriprosjektet jeg viste I begynnelsen. Finne ut hvordan man kan overføre energien fra de to kunstformene som allerede beslektet. Og slik ble altså my first record label. Nå ideen videre og ta konseptet og prøve å skape et galleri ut av det. Og få gitt muligheten til folk for å utvikle prosjektet videre. Både med å spille inn musikk og kombinere det med maleri og ja, hva en annen visuell kunst man får inn. Og nå skal jeg snart prøve ut en Sonic her foran dere. Det hørtes jo veldig storslått ut. Men ja, det I hvert fall ideen med opptreden som dere ser nå snart. Den heter Ijin og består av meg og en som heter Carl Fredrick Berg. Og vi skal lage støy. Så hvis noen av dere har ikke øreplugger, så bruk fingertuppene. Det støyen. Ja, det var egentlig det. Takk så mye.